Ja, vi befinner oss ved foten av Gaustatoppen, og det er Frensborg som nå har ballen i mørke trøyer, som kjemper mot Rjukan i lyse overdeler om kongepokalen i håndball. Det er et par tusen tilskuere her, begeistrede tilskuere på idrettsplassen på Rjukan. Men det er nok ikke hjemmelaget som leder. Frensborg skaffer seg en ledelse i første omgang på 9-5. Og det er også stillingen i øyeblikket. Det er tredje gang Rjukan spiller en finale. Der Frensborg har sjansen, og det skal vel kanskje dømmes straffekast. Det var Kai Ringlund som der ble tatt i skuddøyeblikket. Og det blir eventuelt Frensborgs annen straffekast, og det er Inge Reinersen som skal ta det. Og der misbrukte han sjansen. Det er meget sjelden. Han skåret på den forrige. Det var i slutten av første omgangen at Rjukan hadde et voldsomt press. De hadde straffekast, og de hadde en 5-6 skudd som absolutt ble gitt mål. Men Oddvar Kleperås i Frensborg-målet var helt praktfull i denne perioden. Det har han vært for øvrig i hele kampen. Og i stedet for Rjukan-mål så ble det Frensborg som skåret mot slutten av første omgang. Det er Rjukan altså i hvite overdeler som angriper mot Frensborg i mørke overdeler. Og det angrepet resulterte ikke så mye. Og i stedet for så er det Frensborg som har sjansen til å øke. Altså 9-5 er stillingen i Frensborgs favør. Den eneste gangen som Rjukan ledet. Inge Reinersen igjen forsøkte seg med et skudd. Jon Reinersen. Han har skåret 4 før i denne kampen. Rjukan ledet 1-0, men det er også den eneste gangen at laget hadde lederplassen, og den varte heller ikke så lenge. Og så var det Jon Arne Gunnerud som skåret og la på til 10-5, og det var Gunneruds femte mål det. Altså 10-5 til Frensborg i begynnelsen av annen omgang, og det skulle kanskje bety at det går mot et nytt mesterskap for Oslo-klubben som har... Der var det skåring, ja. Og det var... Det var Gunnar Kåsa som skåret. Han har skåret en før også. Og igjen, Frens... Ja, det ble brutt i Rjukan-angrepet der. Og Kai Ringlund får sjansen. Og det gikk utenfor. Men der skulle det så absolutt vært straffekast. Fordi... Vi så forsvarsspilleren gikk inn i målfeltet for å hindre skåring. Altså 10-6 til Frensborg. Rjukan publikum fortviler ikke av den grunn, fordi laget alltid i NM-kampene har vært sterkest i den andre omgangen, og spesielt da i det siste kvarteret. Om det får gyldighet i dag får vi jo se. Et nok så meningsløst skudd der i øyeblikket, men Rjukan hadde en del ypperlig gjennombrudd i første omgang. Mens altså Frensborgs keeper var ikke så lett å score på. Hjørnekast for Frensborg, som har dominert håndballen de 10 siste årene, får man si. Utmerket gjennombrudd av Gunnerud igjen, og det var hans sjette mål det, og stillingen ble 11-6 til Frensborg. Og det er da foreløpig dagens beste skytter. Altså 6 mål på Jon Arne Gunnerud. Det er Rjukan-forsvarene har ikke klart å takle den måten han skyter på. De har ikke funnet ut av hans skudd. 3-meterskast for Frensborg, som altså da spiller i mørke overdeler. Rjukan i lyse overdeler. Rjukan har vært i 2 finaler før og har tapt begge. Den første var i 1961, da var også Frensborg motstander. I fjor var det Oppsal som spilte finalen her oppe. Hvor det er et utmerket håndballmiljø, og med stor interesse og med stor forståelse for håndballsporten. Det er et meget ungt lag Rjukan har. Det er bare 4 av spillerne fra fjorårets finalelag som er med i denne finalen. Så det er jo meget godt gjort å få fram så mange nye spillere.
Det er to mål som satt på straffen. Yeah!
Men at Fredensborg går mot en fortjent seier det så visst ingen tvil om. Laget har mange flere strenger å spille på enn Arild. Både langskudd og linjespill, mens Arild har først og fremst satset på å komme gjennom Fredensborgs forsvaret, og det ikke så lett. Altså Fredensborg i sine svarte bukser, Arild i hvite. Og det var Rolf Rustad, Arilds keeper, som vi så i aktivitet. Og på den andre siden, Oddvar Kleperås, de to landslagsspillerne som har sagt stor preg på denne kampen. Flott Arild-spill, men ikke så flott skudd av Per Kristiansen. Rett på Oddvar Kleperås. Og Fredensborg kan ta det med ro. Laget skal få nye spillere ut på banen, og derfor dette langsomme spillet. Og dessuten har jo også laget en spiller fortsatt utvist. Men det skulle ikke være noen særlige sjanser å ta allikevel, fordi at 6 måls ledelse da det gjenstår 1 minutt og 20 sekunder skulle være betryggende nok. Men altså en litt uttaling av tiden allikevel. Det ligger jo i blod dette at man skal holde på ballen lengst mulig når man har en spiller utvist. Men altså Arild har sjansen til å pynte litt på resultatet i hvert fall. Bra spill igjen. Absolutt bra spill igjen. Men altså, som det var litt for mye i første omgang, i stedet skårer Inga Hansen. Som kom inn akkurat i samme øyeblikk som han fikk ballen. Altså den utviste spilleren. Og stillingen skulle dermed være 16-9 til Fredensborg. Og det var Inge Hansens fjerde mål det. Jon Arne Gunnerud er ellers toppskårer hos Fredensborg med 5 mål. Og Jon Reinersen med 4 mål. Og Gunnerud igjen, toppskåreren altså, har sjansen, men han ventet kanskje litt for lenge i stedet for å gå rett på mål. Men altså landslagsrekkas 3 spillere med til sammen 13 av Fredensborgs 16 mål. Og så venter vi bare på dommerens sluttsignal. Og vi skal i mellomtiden få et hjørnekast også, som vel neppe kommer til å tas, fordi spilletiden er omme. Og den fortsetter i midlertid av en eller annen grunn. Det vel da lagt til tiden på grunn av et eller annet. Det ser ut som dommeren peker på at det skulle legges til 1 minutt. Vi får se om det stemmer. Men Fredensborg skal ikke la seg skremme av den tingen, fordi laget har alt under kontroll allikevel. Og der kom da sluttsignalet, altså 16-9 til Fredensborg. Og det betyr at laget har tatt det som kan tas på de 2 siste årene. Seriemester i fjor, inndørs og utendørs cupmester. I år foreløpig da inndørs og utendørs cupmester og også seriemester. Altså 6 mesterskap på 2 år, og bedre kan det absolutt ikke gjøres.